Da vi faktisk på slaget 7, og vi live i første sending. Rådyrsesongen snart på gang. Velkommen alle sammen. Beklager litt sånn dårlige lysfall hos meg. Planen var å rekke frem til Kristiansand, men snø på Brokelandseier gjorde at jeg ble sittende litt værfast. Med meg i sendingen i dag så har jeg Pål Sindre Svae, og så er det veldig hyggelig, Frida, og ønsker velkommen til deg også. Vi tar en presentasjonsrunde med det samme. Frida, kan ikke du begynne? Jo, det kan jeg gjøre. Frida Hovland heter jeg. Jeg jobber på landbrukskontoret for kommunene Moss og Råde. Der er jeg viltansvarlig. Jobber med det 50%. Startet opp nå i høst. Så spennende. Og så er det jo veldig gøy, Frida, å kunne ønske velkommen en utvidelse av gruppa i år, Pål Sindre. For med Frida så får vi jo en forsterkning av laget, sånn at i år er vi flere ressurser som skal hjelpe med både gode råd og ikke minst tips, slik at de som skal delta på denne fantastiske dugnaden i år skal kunne ha flere å strekke ut en hånd til, men ikke minst også bli inspirert av gode dyrevelferdstiltak. Velkommen til også dere som ser på i dag. Dette er første del av sendingen som skal være egentlig markeringer på hvordan vi også i år ønsker å sette fokus på den frivillige dronedugnaden som skal rett og slett sikre at flest mulig rådige kalver. Eller er det killinger? Fant vi ut av det egentlig i fjor, Pål Sindre og Frida? Nei, vi har noen lokale navn på dette her. Vi har jo blitt forsøkt arrestert på å si rådyrkalver, men i Østfold, i hvert fall i Indre Østfold, så sier vi rådyrkalver, altså. Hva gjør dere fri da? Vi er nok litt delt, faktisk. Jeg vokste opp med å si rådyrkalv, men går over til mer og mer killing, faktisk. Ja. Men da høres ut som vi er tilgitt i begge leire. Dere, et par husregler til de av dere som er med oss i kveld. Vi vet at chatten skal også få lov til å bli brukt flittig av de som sitter her. Det er ikke sikkert vi greier å svare ut alt med det samme, men jeg tenkte jo bare legge inn et par informasjonsbiter til dere innledningsvis. Vi holder på til cirka 8, eller så lenge det er spørsmål underveis her. Vi har som formål at denne sendingen skal hjelpe oss til å klargjøre noen behov som er der ute. Og så skal vi ikke minst også høre litt om hvordan det står til hos Frida og de, og hvordan de også har erfaringer fra sitt distrikt. Pål Sindre skal hjelpe oss til å forklare litt om et nytt del av prosjektet som de allerede er i gang med. Og så er vi også opptatt av at dere som følger med i dag skal også komme til ordet, gjerne ved hjelp av bilde og lyd for å dele erfaringer som dere måtte ha i fjor. Dette, som er et felles prosjekt, blir ikke bedre enn med innspill fra alle sammen. Så derfor er dugnad, ja, det er jo med hjelp av rett og slett bidrag fra alle sammen. Så bruk chatten hvis dere har noe dere ønsker at vi skal ta opp, og bruk håndsopprekning hvis dere har for eksempel et ønske om å ta ordet, hvor vi også ønsker å høre om erfaringer fra fjor som kan være relevante å dele. Og så vil vi i løpet av sendingen også komme inn på noen av de neste sendingene som vi skal ha, som også skal med oss blant annet partnere som vi trenger for å hjelpe dere. Så i utgangspunktet så er det ikke i dag tenkt at vi skal ha et kurs i betydning kurset dere opp. Vi vet at veldig mange av dere som er her i dag, dere har vært med også tidligere, og så ligger det også sendinger på YouTube-kanalen vår som oppsummerer hovedtrekkene i hvorfor vi gjør dette fra før. Men Pål Sindre, vi tar likevel for tentativt nye seere. Kan ikke du dra oss litt sånn dere gjennom status på hvor vi er henne i prosjektet nå, og bare gi oss høydepunktene på hvor vi er kommet henne. Ja, absolutt. Jeg skal ta oss og finne en liten presentasjon her. Ja. Vi har jo drivet med dette en stund. Alt er relativt, det er ikke mange år, men vi har nå i hvert fall drivet en del, skal vi se. Er det en skal vi se om det ble en fornuftig visning her? Den er kjempefin, i hvert fall hos meg. Også, ja, fint. Hvis ikke det er noen som får det helt til, så pleier det å klikke høyre klikk på bildet, og fit to frame pleier ofte funke. Og så er det lov å bruke chatten underveis av folkens.
Ja, det er fint. Vi er jo avhengig av en del spørsmål, så vi kan få litt rull og litt snøball på dette her. Men vi skal ikke gå igjennom alt dette her, men vi har jo drivet med dette her siden 2020, hvor man så at det var andre kommuner som tok tak i det først. Averøy kommune hadde et prosjekt som vi så med store øyne på, hvor vi adopterte en del av deres erfaringer og videreførte det til våre lokale forhold. Første året så fant jo vi 35 kalver. Året etterpå så kom jo Anders og UAS inn i bildet. Vi fikk litt mediedekning og litt mer klem på sakene og fant hele 77 kalver. Det er jo en enorm utvikling på ett år. Her fikk vi også en del oppmerksomhet på lokale jeger- og fiskeforeninger hos oss. I 2022 så fortsatte vi samarbeidet med UAS og kommunene og andre frivillige og arrangerte kurs, også sammen med Nasjonal sikkerhetsmyndighet og Luftfartstilsynet og flere andre, som gjorde at vi registrerte 500 registrerte funn i vårt prosjekt, hvorav 183 i vår kommune. 15-16 grupper på kurs da i 2022. Og vi hadde også besøk av en minister som kanskje har fått litt annen oppmerksomhet enn rådyr det siste året, men jeg har i hvert fall god oppmerksomhet fra landbruksminister den gang, Sandra Borch, som var med oss en tur ut i grasset i Trøgstad. Det var veldig bra, og i 2023 så fortsatte vi jo det gode samarbeidet, både med frivilligheten og med UAS Norway. Vi jobber jo frivillig alle sammen, men vi har jo på en måte vi driver med dette her til hverdagen. Vi er heldige å kunne drive med det. Kjempegodt samarbeid. Hadde nesten det samme antall funnet som året før, og hadde en spredning fra Nordland til Lindesnes på det vi fant av rådyrkalver i vårt nettverk. Så det var veldig, veldig positivt. Det er det vi, det er der vi var, holdt jeg på å si, etter 2023. Vil du jeg skal dra meg litt videre til hva vi skal drive med i år allerede da, Anders, eller? Ja, det tenker jeg er veldig fint, så med mindre det er noen som har noen spørsmål, eller det kommer noen hånd i vær her, så tenker jeg at det er veldig fint for oss å bare dra oss litt videre, for vi skal jo ikke stoppe der. Vi skal jo rett og slett ta dette videre, og det er noe du har jobbet lenge med, Pål Sindre, sammen med andre gode krefter. Ja, supert. Jeg måtte bare nappe ut en robot som guttungen hadde på lading her. Skal vi se. Jeg skal dele en annen skjerm, ja. Frida var lur og tømte huset for barn. Det hadde ikke jeg gjort. Ja. Men du, mens du gjør det, så kan jeg egentlig fortsette litt. Frida, for mens Pål Sindre de startet med sitt, så gjorde jo dere også det samme. Så du er jo ingen nybegynner på redding av rådyrkalver og sikring av dyrevelferd hos dere i Moss og Råde dere heller. Hvordan startet det hos dere? Hos oss så startet det vel i 2022, litt etter Indre Østfold, og dro i gang for fullt egentlig i fjor. Da fikk vi med oss en erfaren yrkespilot, han Petter Saltnes, som du kjenner godt. Ja. Petter, er du med oss i kveld, eller? Han tror jeg nyter ferien ved i Spania. Ja, ja, ja. Da får vi med oss Petter senere. Vi har tenkt å bruke han hardt og kynisk i år, vet du. Ja, men det er veldig bra. Nei, så han har jo vært en kjemperessurs inn i gruppa hos oss, og kom med masse erfaring og kompetanse, og har jo virkelig ført at vi har fått profesjonalisert det tilbudet vi har da, gjennom kommunen ut til bøndene. Du, hvordan var det før det startet på dette her da? Altså, hvordan var situasjonen? Er liksom Moss og Rådområdet en typisk rådyr, kan vi si, har det stor bestand av rådyr i utgangspunktet? Ja, vi er jo små kommuner arealmessig, sammenlignet med Indre Østfold for eksempel. Men vi har jo en stor bestand av rådyr, det har vi. Hadde det mye problemer med ihjelkjørte kalver før, eller? Ja, vi hadde i grunn det, altså. Ja, så det har vært et veldig bra tiltak å få i gang det prosjektet her. Hvordan var viljen liksom da i det kommunale apparatet her? Hvordan gikk dette til? Var det drevet frem av eksterne krefter, sånn som Petter og de som kom til dere? Eller var det kommunalt det ved frem hvor man så behovet og gikk ut? Hjelp oss litt til å forklare prosessen hos dere.
Ja, nei, det som kanskje er litt sånn spesielt hos oss da, det er jo at det er den kommunale landbruksforvaltningen som egentlig står for tilbudet og organiserer hele tjenesten. Altså vi bruker fallviltgruppa og oppdragstaker inn der. Og så er jeg selv også en del av den fallviltgruppa. Så vi startet jo egentlig med å få en oversikt over hvem det er som driver med grasproduksjon, og tok en kontakt ut til bøndene. Så jo egentlig det som en fordel at det var den kommunale viltforvaltningen som organiserer og holder i det prosjektet, da, i og med at vi har den tette kontakten ut til bøndene. Så da fikk vi jo med oss en del, sendt ut en del informasjon og dro i gang da i 2022. Og så var det jo ikke før i fjor da, som jeg nevnte, at det virkelig begynte å fungere godt da. Hvordan var mottagelsen da? Jeg tenker på en ting er jo at det der har problemer, noen frivillige begynner å komme og melde ifra. Hvordan var liksom de første resultatene, og hvordan ble det mottatt i kommunen? Nei, altså det, vi har jo fått en veldig god mottagelse, det synes jeg, og mye bra tilbakemeldinger. Og utrolig mye sånn positiv omtale i media. Det er helt sikkert. Ja. Hva skriver du for noe? Nei, de har skrevet litt forskjellige saker. Jeg kan dele en presentasjon etterpå, så skal du få se et sånt skjermbilde av en sak fra Moss Avis med ganske mange like klikk. Ja, men det er helt topp. Du, hvis det passer, så kan du godt ta egentlig bare den med det samme, så kan vi hoppe litt over til Pål Sindre og litt av det vi skal gjøre fremover også. Så fortsetter vi litt med å høre om det som dere jobber med hos dere. Så bare sett i gang hvis det passer for deg, Frida. Jeg skal se om jeg får det til her, ja. Skal vi se. Har det kommet opp noe nå, eller? Den er sterk og klar og funker kjempefint. Ja, så tommel opp. Ja, kjempefint. Det her har jeg jo egentlig snakket litt gjennom hvert fall noe av det allerede. Vi organiserer oss om at det er viltforvaltninga gjennom fallvilttjenesten som utfører dronesøka etter killingene. I fallviltgruppa vår så er vi 12 oppdragstakere, der 7 av oss er dronepiloter. Så jeg har skrevet Rygge på flyplass her. Det er jo en utfordring vi har med at vi ligger nære Rygge flyplass, og mange av oppdragene våre ligger jo innenfor den flyforbudssona. Det er vel opp til en 80% faktisk av flyvningene som ligger innenfor den zona. Så det gjør jo at i hvert fall den planleggingsfasen da, blir jo noe mer omfattende. Så det er vel egentlig der hvor Petter har vært en sånn primus motor og veldig god hjelp da. For oss som fikk på plass noen avtaler. Vi må jo ha en godkjenning fra flytårnet og legge inn en flightplan i Ninox. Og så ringer vi både til tårnet og forsvaret og bekrefter at vi skal gjennomføre oppdraget. Ja, det er akkurat der da, hvordan Petter har vært en veldig sånn ressurs som gjør alle forberedelser og legger inn flyruter og tar denne klargjøringen med flytårnet og forsvaret på forhånd. Så sørger for at egentlig alt er klart når vi kommer ut om morgenen. Så det har fungert veldig, veldig bra. I tillegg til det så har vi utarbeidet noen rutiner og prosedyrer. Vi har en instruks for dronebruk med en sjekkliste, og det er klart at den instruksen er det jo veldig viktig at alle følger da, med tanke på da har vi på en måte da har vi vårt på det rene, sånn hvis det skulle skje noe med tanke på forsikring for eksempel, eller så det er liksom jobben vi har gjort litt sånn grunnlaget
Og her er det dette bildet jeg snakket om. Mossavis, det er vår lokalavis. Den, det er jo ikke alle saker der som får sånn veldig stor oppmerksomhet, men i hvert fall den saken her, den fikk jo 10 000 likeklikk. En hel haug med kommentarer. Og ble delt 157 ganger, og jeg tror du skal lete lenge etter. Det er jo helt vilt. Ja, jeg tror man skal lete etter, lenge etter noen saker i den lokale avisa som får så brei oppmerksomhet da, som den her. Så det var veldig gøy, yes. Og stas, selvfølgelig. Det er jo helt sykt. Ja, det er det faktisk. Det sier litt om, det sier litt om interessen som dette her er, eller bredden på det. Og det er som jeg har sagt mange ganger, at det er jo interessant å jobbe med noe som alle synes er positivt. For det er ikke så ofte vi gjør i viltforvaltninga. Det tenker jeg de fleste som jobber med viltforvaltning kan kjenne seg enig. Så det er jo kjempe. Og ikke det er bare stort sett kritikk der? Jo da. Nei, vi gjør ikke det, vi gjør ikke det. Men det er i hvert fall ikke på dette temaet er jeg alle ens, og det er fint. Det er, for å si det sånn, det er få ting, når jeg har holdt på i dronebransjen i 12 år, men det er få ting jeg jobber med, hvor det har vært så medstrøms som radioprosjekt. Det er noe de aller fleste syns det er veldig fint, altså. Det er vanskelig å ikke like det. Det er vanskelig å ikke engasjere seg på et eller annet vis og tenke folk, du, dette her er en himla god idé, altså. Hvordan var reaksjonene fra det, sånn, det politiske mulighet? For dette handler jo også om kanskje den politiske viljen til å avsette midler her, Frida, i kommunen hos dere. Hjalp det med noen medieoppslag også med fremheve hva det gjorde i Moss? Ja, det er klart at noe hjelper jo. Det er helt sikkert. Nå er det jo kommunen som finansierer det her, så det er jo en kostnad for oss. Et lavterskeltilbud ute bonden og kostnadsfritt for han. Men vi resonerer vel sånn at tanke på alt det positive omdømme som det skaper for næringa og forvaltninga, da, så er det jo virkelig verdt det. Hvor mye sånn sett avsatte der kommunalt til dette, hvis jeg får lov til å spørre deg? Jeg vet hva, det er jeg faktisk litt usikker på. Jeg hadde tenkt til å ta en prat med han, lederen min, om det tidligere da, men det ble det ikke noe tid til. Hvor mange gressbønder har der som sånn sett kunne bli omfattet av den ordningen, og også sånn en nysgjerrighet, hvor mange har benyttet seg av denne muligheten hos dere? Du sier det er gratis, det er jo fantastisk. Ja, det jeg vet er at i hvert fall i fjor så ble det vel, da fløy de 20 flyvninger og hentet ut 14 kalver, så det er jo mye mindre, ja, det er jo mindre skala enn Indre Østfold. Men akkurat hvor mange, jeg vet jo at bøndene er veldig positive, og så har ikke jeg sett over den oversikten enda over det. Jeg har planlagt en prat med Petter nå i slutten av måneden, hvor vi skal planlegge for neste sesong da. Så det er ikke helt innsatt igjen da. For et av tipsene på Sindre som kom frem i fjor, det var jo det dere hadde gjort med Petter på landbruk, eller på GIS-avdelingen hos dere, hvor dere hadde gått inn rett og slett og kartlagt hvem er det som får tilskudd på gressproduksjon, var det ikke det? Jo, stemmer, ja. Ikke sant? Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Og så lagt inn i kartløsningen der, Frida. Ja. Ja, det var sånn det ble gjort, i hvert fall sånn jeg har blitt fortalt det, ja. Ja. Mm-hmm. Og vi har jo kikket litt på det, Pål Sindre, og sett om vi kunne greie å og bidra til at de grupperne som i år skal registrere seg, hvor vi da utifra hvilken region de skal være, og så rette en henvendelse til de respektive landbruksavdelingene som er, og se om vi kan få ut rett og slett hvem er det som har de ulike tilskuddsordningene for gress, men også hvilke teiger er det som dette omhandler, slik at vi kan få inn GIS-dataene som dette gjelder, og dermed kunne hjelpe de som skal fly, slik at de tentativt kan eksportere dette for å lette planleggingen.
Så vi håper litt at Petter Saltnes kan hjelpe oss med det og se hvordan det blir gjort hos dere i Mosserådet. Så det en sånn direkte læring, Frida, og all kudos til det arbeid som dere har gjort. Så om ikke det største antallet dyr, så har den praktiske erfaringen i et veldig komplisert område. Den har vært til kjempeinspirasjon til mange andre. Så takk for alt jeg har gjort. Jo, det var hyggelig å høre. Takk. Men du har kanskje mer å dele også, Frida. Jeg vet ikke om du har noen flere erfaringer å dele i prestasjonen din. Nei, i grunn ikke. Det er jo, jeg er jo helt fersk, da, så det blir jo første året som jeg skal få delta selv. Så det gleder jeg meg veldig til. Det blir utrolig spennende. Hva gleder du deg mest til? Det er jo sikkert intensivt når det står på, da, så jeg gleder meg jo til den der spenningen. Også selvfølgelig den der få være med på første, og få bære ut den første killingen, da. Ja. Mm. Det er bare å la mann og barn og familie nå leve sitt eget liv i perioden, så stå på fra, hva er det du pleier å si, Pål Sindre, det er bare å slutte å bestille legging? Ja, det blir jo ikke så mye soving i den perioden det står på, men det er verdt det. Hver eneste funn gjør at det er verdt det, så det er ikke noe, det går nok bra. Det er frivillig dette her. Ja, det er så sant. Ja, men du, Frida, helt topp. Du blir selvfølgelig med oss videre. Nå er vi tre til å dra dette lasset videre. Det blir kjempegøy. Vi gleder oss til å dele videre. Og vi skal jo også legge til at vi skal selvfølgelig innom Indre Østfold, Mosserådet, senere i dette prosjektet, og så lære mer om erfaringene som dere har, for det er kjempeviktig i forhold til dette med planlegging og så videre. Men vi går videre i sendingen, og Pål Sindre, folk blir jo aldri lei av hva dere gjør, for du har jo jagget med noe nytt på gang. Hver gang jeg snakker med deg, så har du noe nytt. Enten er du ute og finner på noe i privat regi, eller så har du noe som er rådyrrelatert, og det har du tenkt å dele litt om i dag. Ja da. Vi skal vi se om vi har skjermen. Det ser OK ut nå, eller? Ser skjermen grei ut? Ja. Fint. Jo, vi har jo en sånn filosofi om at vi redder ikke alle, men vi finner alle. Det vi ser er jo at hvis man utfører metoden riktig, eller etter det vi mener er riktig i hvert fall, så finner vi alle kalvene som ligger i enga. Men vi ser det at vi ikke nødvendigvis redder alle. Og vi er jo da veldig interessert i å dra det et steg videre for å utvikle metoden og se hvor mange er det vi egentlig redder. Derfor har vi fått i gang et merkeprosjekt på Rådyr sammen med Universitetet i Sør-Øst med Andreas Sederosser og noen studenter derfra, hvor vi starter opp med i vinter med å GPS-merke 20 rådyrgeiter. Vi har merket 6 stykker hittil, og har da noen igjen flere utover vinteren. En fortsettelse på det er at vi skal merke en god del rådyrkillinger med øremerker, ca. 250 stykker i løpet av den treårsperioden, for oss å forsøke å finne ut bevegelse og finne ut hva de ulike killingene dør av, og ikke minst om hvor stor andel vi klarer å finne igjen med andre måter senere. Og noen av disse skal vi også utstyre med GPS for å se konkrete bevegelser rett etter vi har flyttet disse kalvene. Og det skal bli veldig interessant å se, for vi vet jo ikke hva som skjer. Vi vet at de aller fleste klarer seg, men vi vet jo ikke om vi bærer ut kalvene flere ganger, eller om vi fôrer reven, eller hva vi egentlig gjør med noen av disse her. Så det skal bli veldig interessant å se. Det skal kombineres med et prosjekt på byråder og forvaltning, som er et prosjekt som Frida og dem er med på i Moss rådet, som ikke har så mye med droner å gjøre, men som er en sånn forvaltningsprosjekt, biologisk prosjekt på råder i Østfold. Og det er hele tanken med det er jo at vi skal drive en aktiv forvaltning. Vi skal forsøke å få dronemetodikken best mulig, så vi redder flest mulig av de kalvene vi faktisk klarer å finne. Vi har som sagt startet opp. Vi har merket geiter nå i vinter. 7 stykker i kommunen. Nei, unnskyld, 6 stykker. 2 stykker senest i dag formiddag.
med hjelp av sånne båsfeller som det er bildet her. Her ser man at det er en geit inne i den fella nede her, og det er rett før den løses ut og lokker igjen porten. Og da har vi et ferskt bilde her fra i dag, som vi er i gang med å GPS-merke en rådyrgeit. Den som har sett en rådyr ser at den er ikke all verden tjukk denne her, men den er noe, det er en voksen geit i hvert fall, som fikk på en GPS og et øremerke i dag. Og de står og sturer inn i fella når vi kommer for å veie og måle og GPS-merke. Så det er et prosjekt som vi kommer til å forhåpentligvis se mer om utover i året. Og kommer til å søke en fortsettelse i framtida etter 2024 også, for å kanskje utvide dette her til å bli en mye større greie enn bare et Østfold-prosjekt. Og det kan vi komme litt tilbake til. Det jeg kunne tenkt meg fra dere som er med her, er om hvis det er noen fra Buskerud som har et opplegg, og som kommer til å ha en organisert leiting og redning av rådyrkillinger i år, så ta gjerne kontakt med meg. Så kan vi se om vi kan få til noe samarbeid fremover, fordi vi mangler noen i Buskerud. Ta gjerne kontakt. Det er jo en fin oppfordring, og Pål Sindre og Frida, vi skal snakke litt videre, men dette er et litt naturlig skille hvor vi også trenger å høre litt fra de som er med oss. Først så tenker jeg at vi skal prøve å skaffe oss en liten oversikt, og vi skal selvfølgelig gjøre dette også i e-postform etterpå, men jeg har lyst til å prøve å skaffe en oversikt med å vite hvor mange grupper eller initiativ er det som vi har med oss her i dag, slik at vi får en oversikt over hvor mange er det som planlegger i år. Så jeg ønsker litt mens vi snakker videre at en representant fra hver gruppe som planlegger å ha et rådyrinitiativ i år, skriv navnet på gruppa og meld inn i chatten nå fortløpende, sånn at vi bare får en oversikt geografisk på hvor det er. Så bruker dere chatten nå videre, så får vi en liten oversikt på hvor i landet vi ser at folk gjør sin entré på. Vi skal også gjøre dette senere mer formelt via en link som vi får. Ser vi at Lunder kommer inn her, Sixten er med oss, Aurskog, Holand, Ringerike, Hønefoss, Buskerud. Ja, men dette er kjempeflott. Vi ser på dette. Selbu, Arendal. Ja, men dette er kjempeflott, vet du. Arendal er godt å få med. Der har vi ikke hatt noen organisert før. Rogaland. Ja, men dette er flott, vet du. Da tenker jeg dere som og Eidskog. Hvis det er noen av oss som i dag er litt usikre på og mangler og trenger også hjelp til å organisere der, så skal vi i denne mailen som vi sender ut, så skal vi også hjelpe der til å også få data der. Jeg ser Torgeir fra Glemmen videregående. Dette er kjempeflott. Lunder, Nordre Follo, Solør, VGS, Åsnes, og så videre. Frida, Pål Sindre, dette er jo kjempebra. Det er helt supert. Dette lover veldig bra, altså. Vi starter jo i 22, og Birkenes, ja, men dette er flott. Der står vi Thomas kommer med. Vi hadde jo 15-16 i 22, og så hadde vi et langt større antall i fjor. Og målet her er jo å hjelpe alle sammen. Pål Sindre og Frida, jeg tenkte at vi skulle prøve å bare oppsummere litt av hva som er ideen med denne dugnaden. Fordi at vi har jo noen tanker om hvordan vi skal også hjelpe folk til å bli flinke og trygge piloter. For vi må ikke glemme at det er droner involvert, men så er det også denne dyrevelferden først. Og hvis vi gjør som vi snakker om, så begynner jeg kort å snakke om bare hvordan vi skal hjelpe dem opp i lufta. Og så tenker jeg at vi kan snakke etterpå om de neste samlingene som også hjelper dem til å bli gode til å håndtere dyr, og også kanskje fokusere litt på dette. Det kan jo være vi også i år har noen nye som skal være med. Så i år så er det slik at vi som før også vil oppdatere portalen slik at vi kan registrere funn.
Og vi i år skal prøve å gjøre det enda enklere, slik at når funnene er blitt gjort, at vi kan hjelpe deg til å få dette automatisk registrert i portalen. Så da har vi en prosess på gang, og jeg må komme tilbake med mer informasjon, men målet er at det ikke skal være så manuelt som det har vært før, men at vi kan få en mer presis registrering med minst mulig arbeid fra dere. Så det kan jeg bare si, det er på gang. Vi jobber med det. Men det er et arbeid som er teknisk, men det er rådgiverportalen som gjelder. Så har vi satt ned en egen arbeidsgruppe, som blant annet Petter Saltnes hos dere, Frida, har frivillig i fjor sagt at han vil bidra i. Og det gjør at vi skal prøve å se litt på noen gode sjekklister og rammeverk for hvordan vi skal bruke droner, og også rett og slett noen gode tips for hvordan vi kan bruke sensoren optimalt. Det er ikke dermed sagt det samme som at det er noe man skal følge slavisk, men det blir på en måte en beste praksis, hvor vi sier at dette er en metode å gjøre det på, som har fungert for veldig mange, slik at flest mulig kan komme litt enklere til dette. Og vi har ute en invitasjon både til Luftfartstilsynet, som vi venter svar på, men vi har fått bekreftet fra Nasjonal Sikkerhetsmyndighet og Avinor, som kommer for å veilede oss i både reglene og også hvordan vi enkelt skal bruke Ninox-appen til å registrere hvor vi flyr, når vi flyr, og også disse reglene om disse termiske sensorene. Så vi skal hjelpe deg til å gjøre det enkelt å fly, men ikke minst lovlig, og også skulle noe skje, så vil vi at dere skal være trygge piloter. Og så er det hyggelig å også kunne fortelle at for de av dere som nå sitter og bare brenner etter å investere i utstyr, så er det muligheter allerede nå. Vi sender ut i begynnelsen av neste uke sammen med denne mailen med mer informasjon om de neste kursdagene. Så har allerede LFN på vegne av Boston Group signalisert at de har en spesialpakke med drone med termisk kapasitet som de tilbyr. Dere står selvfølgelig helt fritt til å velge både utstyr og hva dere måtte velge. Dette er en pakke som inneholder ekstra batteri og ekstra lader etter det jeg forstår, med et utstyr som ble brukt i fjor med veldig god suksess. Helt opp til dere å selvfølgelig bruke. Vi har med oss også Boston, som er importøren, under samlinger som vi skal ha på Gjeterud gård senere, for å hjelpe folk til å fly, og også på å øve på innstillinger, den riktige teknikken, og så videre. Så i sum, vi gjør som i fjor, vi skal hjelpe deg fra A til Å, og så ønsker vi registreringen tilbake, og så skal vi samtidig også hjelpe deg med mediestrategien, for den vet vi også er viktig. Og jeg tenkte, Paul Sindre, vi kan ikke repetere nok akkurat dette her med mediestrategien, og Frida, du nevnte eksempler på hvor viktig det var for dere, men Paul Sindre, la oss bare repetere dette litt med mediestrategien, hvilken effekt det kan ha for et prosjekt, både positivt og negativt. Ja, altså, media er jo en sånn toegget sverd egentlig det. Vi kan absolutt bruke media til å vise det positive med det vi gjør, men det blir jo også fort misoppfattet, som man vet, på så veldig mange andre saker. Og jeg ser jo det at det er jo en god del jeger og fisk og jegerinteresser som er med her, og da vet man veldig mye om det. Det skal veldig lite til før ting blir tatt opp helt feil og vinklet til noe annet. Så en strategi på det er ganske sentralt. Og vi har jo jobbet litt med dette her i noen år nå, og har en sånn felles greie på hvordan vi skal håndtere det med invitasjoner, og at vi forsøker å ha en hånd på rattet når vi skal ha tak i media. Så det kommer vi jo mer tilbake til etter hvert, fremover i de kvelder vi har satt opp på tidsskjemaet vårt. Det gjør vi, og egentlig der vil jeg jo si allerede i forhold til dette med organisering, så tenker jeg, Frida, før jeg slipper deg til, hvor du også kan få snakke litt om organiseringen deres, så er noe av det jeg har sett fra noen av de mest suksessfulle prosjektene, det er jo der hvor man har hatt et veldig klart forhold til hvem er det som er den ansvarlige for å fly, og som organiserer pilotene. Hvem er det som er ansvarlig kanskje for å organisere disse som skal være ute i felt? Og så har du en kontaktperson som kanskje er den som organiserer og håndterer for eksempel media og eventuelt besøkende. Slik at piloten må få lov til å konsentrere seg om å fly. Og den som skal ut i teig og som skal ut og søke, den må få lov til det.
Det å håndtere en som skal koordinere besøket, for eksempel av media, det er lurt å skille den personen ut slik at den kan koordinere dette. Eller så er det lett å bli grepet med hud og hår av media, som de skal bare ha det ene bildet, og de skal bare ha det til å holde kalven en gang til, og bare fly droner en gang til, og bare fly litt lavere, og bare litt annerledes vinkel, og bare løft kalven en gang til, og bare sett den ned og løft den en gang til. Og dette ser vi at jeg er med på et vis å stresse piloten, men det stresser kanskje også dyr, Frida? Ja, det vil jeg tro det gjør. Absolutt. Du har kanskje litt erfaring, og du også, Pål Sindre, på det? Ja da, vi må jo aldri glemme at hovedårsaken til at vi gjør dette her er dyrevelferden, og den må alltid stå på toppen. For så vidt når vi driver med alt mulig annet som har med dyr også, men spesielt når vi da driver med dette her. Og det ene ekstra bildet, eller den andre posituren, eller alt det der, det skal man kanskje tenke seg litt nøye om. Jeg pleier å si det at når jeg har med folk som er ukjente på dette her, altså ta et bilde, og så er vi ferdig. Altså dette gjør vi ikke for å få en Instagram-bilde, selv om det er veldig fristende. Og det er som du viser, Frida, altså når du får 12-15-20 000 likes på en sånn artikkel, så er det klart det er interesse, og alle vil ha et bilde av en rådyrkalv. Så det er viktig at vi har det med oss hele tiden. Når det er sagt, så skal man ikke kimse av det at hvis den personen som holder en rådyrkalv, den kan du be om alt etterpå. Det er en så stor opplevelse for så mange. Så jeg ser det. Og jeg trekker ikke frem dette, Pål Sindre og Frida, for på noe vis da. Og undervurdere, altså de som sitter her vet at det er veldig ansvarlige mennesker som kan håndtere dyr. Men samtidig så vet jeg det at det er lett å bli revet med, og jeg har lyst til å bare trekke frem et eksempel som nylig skjedde. Da hadde vi et eksempel fra en bedrift som fikk besøk av media. Det var ikke knyttet til rådyr, men det kunne like gjerne ha vært knyttet til rådyr. Og det var en kjempe erfaren pilot, og fotografen lå jo mer eller mindre på bakken og skulle ta det mest spektakulære bildet. Og fotografen ble aldri ferdig, for han skulle bare ha en ny vinkel, og så skulle han ha droner liksom, bare litt lavere, og så skulle han bare gå fra side til side. Og plutselig så filmer da denne fotografen, og droner gikk ned i bakken. Det kunne vært gresset, og dette skjedde, ikke sant, mens de filmer, og det var det som ble vist. Og da har du ikke liksom noe kontroll på materialet etterpå, så mange ganger så vil jeg si at det kan lønne seg heller kanskje å tenke, ta bildene selv, velg ut det du vil dele, og så kan det være at du kanskje ikke kan ha med deg kanskje media og fire journalister eller fotografer ut i enga med dyrene. Kanskje du må lave en liten plan og si, ok, ja, her kan dere stå, og så kan vi ta bilder for dere, men på grunn av dyrevelferden så kan vi ikke ha med alle ut, det stresser dyrene så mye. Jeg tror hvis man bare forklarer dette på en god måte, så har man gjort mye. Så man må liksom ikke heller være redd, tror jeg, for å tørre å si fra de gangene hvor det kanskje er nødvendig da. Slutt gjelder det, Jenny. Ja, men det er bra. Men til syvende og sist, dette er ansvarlige jegere, fisk og frivillige. Så, men vi er der for å hjelpe og veilede, og vi sier jo dette i beste mening. Vi vil jo bare at folk skal få gode opplevelser, at ikke vi får heller eksempler hvor ting går galt. Rune Lien sier at prøv å tenke at vi ikke gjør dette for oppmerksomheten. Ja, det er helt riktig, Rune, og det tror jeg er fint at vi også deler. Så vi prøver også å trekke frem dette som et eksempel. Men samtidig så skal vi ikke underslå at vi trenger også noe oppmerksomhet for at folk skal også engasjere seg. Så en hårfin balanse, men tenk fornuftig. Dere, vi må litt grann videre også. Frida, dere organiserte deg litt grann og hadde en sånn tydelig fordeling. Der sier det var 12, 7, 8 der var piloter. Hvordan kom dere frem til denne organiseringen hos dere, og hvordan funket det i praksis? Det ble vel tatt opp på et fellesmøte i fallviltgruppa, og så var det de av oppdragstakerne som var interessert som meldte seg, ble sendt på dronekurs.
og ble utdannet dronepilot. Så det jo viktig at man får tak i folk som, som har lyst og som brenner for det her, da. Tenker jeg. Så det var jo ikke noe sånn obligatorisk for alle, at fordi du i fallviltgruppa, så skal du være med på det her. Altså det folk som har et engasjement og som har lyst. Hvordan var det å få tak i frivillige hos dere da? Selve den praktiske utførelsen, det er jo bare oppdragstakerne i fallviltgruppa som er med på det her, i hvert fall gjennom den kommunale viltforvaltningen da. Ja. Ja. Men da trenger kanskje litt flere folk i år? Det er jeg litt sånn usikker på. Det er noe han Petter får orientere meg litt om når vi har det møtet vårt. Altså, jeg vil jo tippe at med interessen du med å skape nå, så kommer folk til å stå i kø for når Moss og Råde skal redde hundrevis av dyr her borte. Sindre, hva slags ambisjoner har du i år for dere? Nei, at mitt ambisjonsnivå det er ikke så mye på antall kalver som det har vært før. Annet enn at vi vil prøve å merke og registrere flest mulig. Så det er noe av grunnen til at vi har også fått inn Frida, og for så vidt skal ha inn flere, og at jeg er nødt til å prioritere våre egne kommunale prosjekter i større grad enn før. Ja. Du sier vi har mye nye ideer hver gang vi prater, og det er jo sånn det er. Og da må man til slutt bite i grasset og ta bort noe. Så jeg kommer til å bidra med det jeg kan og har kapasitet til i prosjektet her i hele år, absolutt. Men kanskje ikke fullt så fremtredende som det har vært før. Så mitt mål er at vi skal levere mest mulig data til forskningen samtidig som vi redder flest mulig. Det er egentlig det som er. Frida er klar til å steppe inn der hvor det er behov, og så skal vi sørge for at vi alle sammen får dratt dette i land med mange gode frivillige krefter bak oss. Men dere, vi må også snakke litt om sesongen i år her. Altså, det er jo helt umulig å spå når ting starter, og vi sitter her og midten av februar, men det er jo ingen tvil om at det har vært en vinter i store deler av landet. Nå hørte jeg på nyheden for et par dager siden, hvor de sa liksom, du, hele Norge er liksom dekket i snø. Altså, påvirker det på et vis i det hele tatt noe sesongen, sånn som dere ser nå? Altså, hvordan står det til med rådyrene? Det er jo folk som er med også her i denne chatten og i dag, som kanskje ikke har denne her innsikten til å forstå også konsekvenserne, hvis det er det, i forhold til når det er den type vinter vi har nå. Er vi i stand til å liksom hjelpe folk med litt folkeopplysning her, dere? Altså det er, nå ser vi jo at det er folk fra store deler av, eller spredt geografi fra Østlandet, Sørlandet, som har veldig stor variasjon i lokale forhold, og ikke minst hva som er en normal vinter og ikke. Vi har jo, den som ser litt på VG, det ser jo ut som om det er ekstremvinter når det er 12 cm snø på to dager. Så det er litt sånn forholdsmessig også. Men jeg ser det for Østfold sin del, så er nok en del rådyr som bikker under nå, som det har vært en for de rådyra som lever, en veldig uvanlig vinter. Det er ingen sånn ekstrem greier, men vi hadde veldig kaldt i årsskiftet til januar, og så hadde vi 50-60 cm med snø. Og ingen av de rådyra som lever i Østfold har opplevd det før. For det er det som er så spesielt med rådyr, ikke sant? Den blir ikke gamle. Det har ikke vært så mye snø på mange, mange år. Og så har det vinter, så det er uvant for dem, så det er ekstraordinært for våre rådyr, men kanskje mer gjengs for rådyr opp hos Rune i Elverum og de områdene der. Ja. Så det er en viktig greie, men hvordan det slår ut, det tror jeg vi skal være forsiktige med å spå. Noe er jo sesongen i forhold til hva som blir lagt i engene og hva som passer i forhold til førsteslott. Den andre er jo hvor stor reproduksjon det er, for det er klart rådyr har en sånn egen egenskap til å tilpasse litt antall fødte killinger ut fra lokalforhold og vinter og litt andre ting, men hvordan det slår ut, det er jeg spent på. Det blir veldig interessant. Er det samme bildet hos deg, Frida? Altså, er det noen større forskjell på liksom Indre Østfold over til deg på Moss Rådø, eller er det for kort geografisk avstand til å se noen forskjell? Altså, Nei, altså det var mye de samme forholdene her hos oss. Det var det. Med veldig lang kuldeperiode og
ja, for oss ekstraordinære mengder snø da, selv om det selvfølgelig ikke er det andre steder i landet, men her nede hos oss så var det jo det. Og så ser jeg at det kommer en fra Kjell Langsrud som sier mildvær med frost etterpå kan være svært utfordrende med hensyn til fremkommelighet i snøen. Ja, absolutt. Og det er det som vi har hadde, vi var jo bekymret for det i forhold til noe ekstra, men det er båndtvang og litt forskjellig. Vi holdt jo igjen det så lenge vi klarte, fordi vi var redde for den skaren da, som gjorde at rådere gikk igjennom og hunder gikk opp på. Og det er klart, det er ikke så enkelt å komme ned til maten heller. Så vi har jo også i våre områder fått tillatelse fra Mattilsynet til nødfôring av rådyr, så vi har en god del plasser som vi fôrer ganske hardt på rådyra nå, og det går med veldig mye mat. Så, men det, hvordan det slår ut, det skal bli veldig interessant å se. Ja. Jeg tenker vi skal oppfordre de som sitter og hører på også. Hvis det noen av de her nå som også vet om fôring som har skjedd andre steder i distriktet, så hjelp oss litt med å dele erfaringer fra andre steder i landet, så får vi litt indikasjoner også på dette. Så del gjerne litt hvis det noen som kan hjelpe oss med en oppdatering fra distriktene. Jeg ser også at vi har med oss her Urban Larsson fra Stora Bjørum i Sverige. Så velkommen til deg også, Urban. Veldig hyggelig at vi har med oss noen fra Sverige nå i kveld her også. Det var der vi var i fjor, det var å vise dem metoden, Anders. Så det er bra. Ja, dette er bra, da har vi spredt det. Men hvordan skal vi tenke? Er det håp for Danmark også, eller har ikke danskene problemer med rådyr eller hjort? Jo da. Danskene driver med noe av det samme, vet du. Danske Jegerforbundet har tilsvarende prosjekter, kanskje en litt annen skala. Danmark er jo veldig spesielt sånn. Tyskerne har jo drivet med dette lenge. Det er vel der inspirasjonen fra Avrøy også kom, hvor da så tyskerne kjørte droner. Men, ja. Men med de antall rådyrkalver vi har på papir hos oss, som vi har registrert funnet, det er ganske stort i forhold til en del andre land også. I hvert fall når vi kjenner til bestandstettheten hos oss kontra Danmark og Tyskland, som kanskje ikke kan sammenlignes. Ikke i en stor skala i hvert fall. Ja, ja. Spennende. Dere, hvor lang tid... Østerrike også, ja. Ja, ikke sant? Ja, nei, vi må ikke glemme at Red Bambi og Per og Dag har gjort et formidabelt arbeid med testprosjektet som de gjorde. Så all honnør for det som ble satt i gang, og de har jo også vært aktive de siste årene her på innsamlinger her, så veldig, veldig bra innsats der også. Du, det kom et spørsmål her, ser jeg, fra Edvard Bjorå, jeg leser det bare opp, har dere på noe vis forsøkt å hindre geiter å legge kalven ut i enga, eventuelt ved bruk av drone? Jeg vet ikke hvem som har lyst til å svare på den der, Pål Sindre eller Frida. Nei, det har vi ikke gjort, fordi vi har ikke oversikt og har ikke mulighet til å vite når den geita legger den kalven ut i enga. Det vi har prøvd tidligere er jo en del sånn luktstoffer og forstyrrelser for å få geita til å fjerne kalven etterpå. Men akkurat å få unngått geita legger den i enga, det er interessant det. Jeg er litt i tvil hvordan vi skulle gjort det, men det er noe av sånne ting vi ønsker å få litt kunnskap om i prosjektet. Da. Når er det egentlig kalvefødsela er, og hvor stor andel er det egentlig som føder i enga kontra hogstflater eller annen vegetasjon som vi ikke skal slå. Da. Så det er jo veldig interessant å se på det der. Ja, ja du, Pål Sindre, når du først har GPS-merkinger på geitene, altså hvor aktivt tenker man eventuelt at man skal bruke den posisjonsdataen opp mot slottene. Altså, tenker man faktisk at man her skal følge med aktivt og se hvor geita beveger seg og kalver? Ja. Absolutt. Vi får noen sendere nå som registrerer bevegelse på geita, altså i forhold til om hun ligger rolig på et sted, eller om hun går rundt og beiter og litt forskjellig. Ganske formidabel teknologi egentlig. Som vi skal bruke til akkurat det, for å finne fødselstidspunkt, og da finne kalven når det er forsvarlig, og merke kalven også et stykke eller en stund før vi skal kjøre slåmaskin. Sånn at vi kan jo gjerne merke en GPS-merke, en rådyrkalv i slutten av mai, selv om vi skal slå i starten på juni, for det er det som er noe av poenget her, altså. Det med slåttetidspunkt, fødseltidspunkt og så videre. For det er veldig interessant, jeg skal ikke dra ut på det, men vi har jo sett det at det er veldig stor forskjell i fødselstidspunkt på rådyra når vi finner dem. Vi finner jo både velutviklet og nesten nyfødte, både i starten og i slutten av perioden som vi har leita. Dette blir så spennende.
Ja, det er et privilegium å få lov å drive med dette i arbeidstida. Arbeidstid og arbeidstid. Du får til og med betalt for dette. Ja, det er kjempespennende. Det kom et par spørsmål her. Ja, det gjør det. Skal vi begynne med Kjell igjen? Hva med sensorer på traktorfronten for registrering av individer? Ja, da, den utviklingen går, vet du. Men den går mer fra landbruksmaskinfabrikantene nedover kontinentet enn det har hatt fokus i Norge. Så gjerne mer fokus på det, altså. Men jeg kjenner ikke til om det har skjedd noen revolusjon der de siste år eller to. Det er jo noen som har drivet litt med det, ja. Frida, du må bare hoppe inn hvis det er noen av disse spørsmålene du har lyst til å bidra med svar på. Jeg går bare videre her. Hva vet dere om tilknytning av kalven til geita etter merking? Nei, det er noe av det vi ønsker å finne ut av, da. Hvis vi klarer å ha GPS på geit og kalv fra samme følge, og ikke for så vidt. Så det er noe av det vi ønsker å se på. Men det vi har sett er jo at hvis vi, oftest når vi flytter killingen, så er det i hvert fall ei geit som kommer i nærheten av den killingen og tar den med seg veldig fort, ofte. Og da vi antar jo bare at det er rett geit da. Noe annet ville vært litt rart, men det er en del sånne vi tror og vi oppfatter og vi ser det og det, men det er noe av hele baktanken med at vi drar det videre til et sånt GPS-prosjekt da, for å få litt mer kunnskap akkurat om det du spør om det. Og jeg ser Eivind har et veldig interessant spørsmål, og det er jo noe av det vi også ønsker med nettopp å tenke at ved bedre registreringer for dere som deltar på hva også dere gjør av funn, så skal vi greie å få et datasett som også gjør at markeringene hos dere sammen med dataene fra Pål Sindre og forskningsmiljøet, så skal man kunne greie å forstå bedre også det som både er merket og ikke merket. Ja, absolutt. Det er kjempeinteressant det der i forhold til slåttetidspunkt, for det har vi jo sett hos oss også. Det har variert ganske mye fra år til år når vi slår. Og sånn som forholdet var i fjor med veldig tørt, så fant jo veldig mange steder hos oss forholdsmessig mye færre kalver i fjor enn året før, i forhold til innsats. Som gjør at det er en del sånne faktorer der også, som spiller. Men vi har også et ønske, nå har akkurat politiet, som kanskje noen så i dronemagasinet, kommet frem med en ny metode som er spesielt utviklet for forsøk og redning hos de, og vi kikker litt grann på hvordan de har hatt ulike innfallsvinkler for å se rett og slett på, er det noe overføringsverdi fra de erfaringene som de har hatt fra rundt en tett på 750 timer i lufta på søk- og redningsoppdrag for å se om det de har gjort kan også bidra til mer optimal sensorbruk her i denne type prosjekt. Så det er noe vi håper å komme tilbake til, slik at også kanskje bruken og flyvemønstre her på dette prosjektet kan bli enda mer effektiv. Så det kan også være med på å forklare, tror jeg, Pål Sindre og Frida, litt grann hvordan vi også kan ha sett store variasjoner. Men det er klart, det er utrolig mange variabler her. Lys, høyde på gress, hvordan kalven ligger, mange ting er hastighet på droner, optikken, lista er lang. Absolutt. Det er mye, og vi må ikke gå i den fella at vi tror at den metoden vi gjør er best. Den er best etter det vi vet nå, men ny kunnskap og nye erfaringer kan gjøre at vi justerer inn metoden. Ikke minst i forhold til hvordan vi flytter og om vi flytter, om vi merker, det er masse der som vi må være veldig åpne for at kan tilpasses etter hvert. Altså. Ja, det er det. Og så er jo også liksom det nye store i år, er jo kunstig intelligens og bildeanalyse, hvor vi også ikke må glemme det, at det er eventuelt bruke noen storskjerm og se også på mer en analyse av det bildet som vi kanskje har. Det er også kanskje noe vi må se på om vi kan greie, så at vi får mer ut av de dataene vi henter ut, og mer effektivt kan få analysert det. Jeg ser Kjell er aktiv i kveld, det er bra, det er god stemning. Hvordan går man frem for å sette i gang i vårt lokale område med GPS-merking? Det høres ut som en invitasjon, Pål Sindre, til å bidra hos deg. Ja, en sambygning er allerede kontaktet av meg for å bidra i prosjektet, Kjell, så det kommer.
Det høres bra ut. Frida, har dere noen planer om å merke i distriktet deres, eller er det kanskje allerede i gang? Ikke akkurat i forhold til den problemstillingen her, men vi driver også og merker rådyr i Mossomdalen, men da kaller de den urbane rådyrstammen. Ja. Hvordan lever den hos dere? Har de det godt i? Ja, det jo det de har. De lever veldig godt. vi har kanskje litt for godt? Ja, vi har fått en utfordrende stor rådyrbestand inni de tettbebygde områdene. Så det litt det som bakgrunnen for det. Det jo en del av et større rådyrprosjekt. Så det skal bli veldig interessant å få noen resultater der etter hvert, og se litt på områdebruken og hvor stedbundne de bydyra, da, hvis jeg kan kalle det det, er. Altså, til samling så kan jeg si... Jeg har en eplehave i Kristiansandsområdet på en 5-6 mål med en 80 trær. Jeg har gjæret inne dette da med viltgjæret, som da 220. Og som jeg satt opp etter det jeg trodde var alle kunstens regler. Så i forfjor så kom jeg inn og så tenkte bare, det ikke mulig. Og der ligger da geita med to kalver, og de har et herremåltid, og de bare frotser i det de kan finne. Og de ligger bare ut som det så ut som de lå på en sjeselong og hadde altså livets herremåltid og koste seg der inne. Det var jo det tryggeste stedet som de kunne ha, for de var jo inne i gjerdet. Altså, for de hadde jo da funnet et eller annet smutthull på 30 centimeter inn til et fjell som var i glipe med et tre som hadde dotet ned, som ikke vi hadde oppdaget. Så de finner sine veier, disse her dyrene. De gjør det. Ja. Du, vi begynner å rett og slett gå inn for landing, Pål Sindre og Frida. Skulle vi bare kort nevnt hva som er neste kurskveld? Vi kaller det jo kurskveld. Og så skal vi be avslutningsvis de som sitter og følger med i dag om å bruke chatten nå på slutten til å sette opp en liten ønskeliste. Hva de ønsker at vi skal ta opp i den neste sendingen, som selvfølgelig kommer til å inneholde en liten smakebit av både NSM og Avinor, men vi vil også at det skal være relevante spørsmål som de trenger. Så bruk chatten nå på tampen, og så skal Pål Sindre fortelle neste kursdato, eller neste to kursdato. Ja, det er litt sånn som Anders begynte med her. Vi har jo ikke noe sånn veldig firkantet program denne kvelden her. Det var jo for oss å prøve å fyre opp litt og ha en form for kickoff på vårt nivå. Men de neste kveldene så har vi tenkt å ha litt program og litt mer presentasjoner av konkrete punkter. Så det er veldig fint om det kommer ønsker. Ja, ikke sant? Operasjonsmanual midt i blinken. Og hvis dere ikke... Ja, ikke sant? Og hvis vi ikke rekker dette her nå før vi stenger av for kvelden, så er det bare å sende på e-post til Anders, og han får samlet det, tenker jeg. Ikke sant? Her er det kommer allerede. Veldig fint. Neste kurskveld er 21. mars. Klokken 19-21. Der er det da 2 timer i stedet for en snau time. Og da får vi inn litt mer konkret på neste trinn, og så har vi satt opp 16. april fra 19-20. Det er litt sånn avsluttende, ikke avsluttende, i hvert fall litt, vi nærmer oss sesongsending. Og prøver å se hvor folk står hen og gi litt sånn siste inputs før ting går i gang, for da er jo... En drøy måned til kanskje de tidligste områdene begynner å slå. Slutten av mai er vel en start ofte. Og så har vi jo den siste, er jo veldig interessant. Den har vi satt opp dato på 3. mai med en praktisk flyvning. Så der kommer vi tilbake med mer informasjon om hvordan vi gjør det. Men det vi har tenkt på hittil er at vi skal dele de to, sånn at man har en sånn dagtidsløsning og en kveldstids ettermiddagsløsning. Fordi det har vi hatt et par år, en sånn type praktisk dag, men vi har fått litt tilbakemeldinger på at det er ikke alle som kan ta seg fri en hel dag fra arbeid, og det er jo helt naturlig det.
Så da har vi valgt å dra det litt ut på kvelden i tillegg. Så, men det kommer vi litt tilbake til. Det blir med all stor sannsynlighet på Geiterud i Indre Østfold kommune. Ja, og den delen der som du nevner, den deler vi jo i to, slik at de som vil komme på morgenen, de starter morgenen, blir ferdig til lunsj, og så blir det liksom fra lunsj og videre. Aril, den svarer jeg ikke på, for der vet du svaret allerede. Så vi setter ikke et krav til CETO. Dere må følge reglene som gjelder for det dere skal fly på. Dere, spørsmålene som er kommet inn her nå, det er veldig gode ting som vi skal ta. Morten, det holder å bruke Ninox, du trenger ikke bruke HemsVX. Vi skal sende ut en mail til alle dere som nå har henvendt deg, og så skal vi sørge for at dere får et fast kontaktpunkt. Og vi laver en egen lukket gruppe på Facebook, slik at alle sammen som deltar kan bli med her. Og det betyr at vi også skal hjelpe dere å matche. Så vi jobber med en sånn en Tinder-løsning for å sørge for at gressbonde, frivillige og dere som skal tilby dette kan matches opp. Så vi skal hjelpe dere i gang, og så bare minner vi om, dette er frivillig. Så hvis noen av dere på et vis som sitter i dag tenker, oi, dette her er noe jeg skal tjene penger på, dette er på et vis skal bli min lille inntektskilde i sommer, da er ikke dette riktig prosjekt. Da er ikke vi riktig partner for dere. Dette er tukta på frivillighet og basert på ikke penger som flytter hender. Dette er basert på dyrevelferd og fordi vi ønsker å gjøre noe godt for andre. Og det er også derfor vi gjør dette. Så med det så tror jeg rett og slett vi avslutter for i kveld. Pål Sindre, Frida, tusen hjertelig takk for at dere var med, og tusen takk til alle dere andre som har fulgt oss på denne sendingen. Mail kommer i begynnelsen av uka, og så betyr det at vi er der for å hjelpe. Og husk, vi blir ikke bedre enn det vi greier å dele med hverandre, og så er det meningen da at Facebook-gruppa kommer opp i neste uke. Mail ut med chat til alle sammen, og veien videre skal deles. Dere, tusen takk. Det er lov å klappe og dele, og så snakkes vi alle sammen. Og så ser jeg Morten skriver bra møte, og det er jo jeg helt enig i, altså. Veldig bra. Veldig bra, dere. Vi snakkes. Ha det bra. Ha det.